navn er Emma Iversen. Jeg stopper midtbane i ØL nå. Og jeg kommer fra Vålerenga. Og så kom jeg til ØL i fjor sommer. Det beste med ØL er kulturen i hele klubben. Og samholdet mellom de forskjellige lagene og idrettene. Det er en stor familie. Det var fordi for det første så ville jeg spille mer. Og så har ØL lenge vært i toppen av første div og kriget om opprykk. Så jeg hadde lyst til å prøve meg der. Og så kjente jeg trenerne fra før, som var en liten overbevisning det var. Jeg har to stykker. Det ene var når vi slo Kolbotn etter vi var ubeseiret i fjor på hjemmebane. Og så det andre var mot Odd nylig, når vi først lå under 2-0 og tok igjen seieren med 3-2. Jeg var veldig selvsikker i hvert fall. Og så satte jeg den nederste hjørnet, og så løp jeg bare til ultras. Det er jo egentlig å nå lengst mulig. Og jeg vil jo tilbake i toppserien igjen. Det har vært veldig gøy å ha fått opprykk med ØL en gang. Da. Og så har det jo alltid vært en drøm å komme litt ut i Europa, sånn, i Sverige eller noe sånt også. Nei, det er jo ganske jevnt poengmessig. Så vi tapte jo borte mot dem. Et knepent tap, og så vant vi på hjemmebane. Så jeg tror på at vi kan ta det på bortebane igjen.